Dette her egentlig fra en artikkel av Black & William. For de som har jobbet med vurdering for læring, så vet jeg at det kanskje noen av de mest kjente vurderingsforskerne i verden. Og det de prøver å beskrive rett og slett hvordan vi skaper mønstre. Og i dette tilfellet, kanskje finest illustrert, hvis du googler Neriage, så får du dette her. Poenget at det å kultivere dialogen, det har jo vært noe vi har drevet på med som mennesker i kunnskapssammenhenger i egentlig så lenge vi har vært mennesker. Og en som var veldig opptatt av det var Sokrates. Og han var jo ganske kritisk til at vi skulle begynne å skrive. For det tok jo rett og slett bort måten vi bygde argumenter og narrativer i hodet for vi kunne begynne å skrive ned. Og noen ganger når jeg diskuterer håndskrift og sånne ting, så lurer jeg også på om noen tenker at oi, hva skjer med håndskriften vår i det digitale? Kanskje er vi på et så stort skille, i hvert fall noe som ligner. Hvis vi også tar med det multimodale, så at vi kan uttrykke kunnskap i andre former enn skrift. Med de verktøyene vi har i lomma, ikke de som NRK eier. Men det ikke det jeg skal snakke om. Jeg skal snakke om denne strukturen her. For det det mest kultiverte mønstre i utdanningssammenheng i siste 2000 årene. Så hvor mange har PPU sånn ganske friskt i minne, eller vært på utdanning, eller diskuterer IRF og IRE-strukturer vanligvis? Læreren initierer noe, elevene responderer, og læreren gir et feedback, ofte med en evaluering av hva elevene har sagt. Og du har med da de 4-5 elevene som vanligvis rekker opp handa, mens de andre sitter og hører på, eller gjør noe fullstendig annet. Det jo karikeringen av den tradisjonelle klasseromsundervisningen som dialogisk. Men den jo ikke dialogisk. Det jo bare en utsjekking av at ikke alle har sovnet. Vi kan tenke om samtaler på mange måter. Og dette her bare en måte å sette det opp på. Jeg skal ikke si at man alltid kan finne 4 gode og rasjonelle kategorier. Men i dette tilfellet så det ikke slik at dialogen skal være en god eller mindre god undervisningsstrategi. Men jeg tror at i det digitale klasserommet så må man hegne om når man ønsker å skape den gode dialogen. Og da tror jeg at det kan være veldig lurt å si veldig tydelig at skjermene skal ned, bort, ikke plukkes på. Fordi hvis du får kvalitet i de samtalene, så tror jeg du kan få kvalitet i undervisning. Men det må altså kultiveres. Så på basis av en klasseledelseskultur i digitale klasserom, så må du skape en dialogkultur som du må få til i rom hvor det digitale eksisterer. Det nesten middagsbordproblematikken, sant? Hvordan få til den gode samtalen rundt middagsbordet hvis to av de som sitter her sitter og fikler med mobilen, enten på bordet eller under bordet? Altså, du får jo ikke til det, for de sitter jo og prater med 3 andre. De jo ikke på middag, de bare til stede, og de mest sannsynlig mer interessante personer enn mor og far. Anekdotisk, ikke forskningsbasert. Det som skiller den gode dialogen fra den som kanskje ikke nødvendigvis noe mer enn bare uttesting, det rett og slett at både elever og lærere kommer med bidrag til samtalen. Og det betyr at du må kultivere, du må stille spørsmål på en sånn måte, du må være interessert i, du må tenke på elevenes forforståelse og interesse. Bjørn var inne på det innledningsvis, sant? Hva vet vi grunnleggende om hvordan vi lærer? Og hvordan det å ta en elevrolle i et sånt klasserom? Hvordan blir elevrollen når elever blir oppmuntret til å delta aktivt og får hjelp til å artikulere, reflektere og modifisere sin forståelse? Det jeg prøver å si med denne at selv om de digitale verktøyene i mye større grad gir oss muligheten til å vise fram hva vi kan, enten at vi spiller inn en film og gode til å snakke engelsk på en lydfil, eller skriver en tekst, så det altså slik at undervisning fremdeles kan drives veldig godt i dialoger hvor du får til en høy kvalitet på dialogen. Men da det ikke uttesting av hva elever kan, eller hva 5 elever som rekker opp handa kan i IRF-strukturer, men det altså dialoger som bygger på at elevene deltar, og da må de lære å delta. De må kultiveres.
Da må du ha et variert repertoar på hvordan du underviser. Og ikke minst, du må tenke ut fra sosiokulturelle perspektiver som på mange måter innunder det konstruktivistiske paradigmet. Bjørn snakket både om Piaget og delvis om Vygotskij. For det ikke bare sånn at individet lærer i interaksjon med andre, men de skaper også en kollektiv forståelse. Og den kollektive forståelsen ligger som grunnstein for den læringskultur gode lærere skaper i sine klasserom. Dere som har lyst til å lese mer om det, må lese Neil Mercer og andre forskere som har jobbet på ca. 2-3000 timer med videodata på hvordan lærere og elever imellom snakker i klasserom. Og da finner de følgende. Denne skal du få lov å lese etterpå. De finner tre måter elever snakker på. Elever krangler. Jeg var i Asker, og da sa en som deltok, kan vi ikke bare kalle det kranglesnakking? Det skapes ikke noe kunnskap. Det bare masse argumenter mot hverandre. Også her, da hører man på de andre, men man har ikke noe kritisk motsvar, for mest sannsynlig for at man egentlig ikke har noe kunnskap. Men så har du altså en type utforskende samtale, hvor elevene kritisk bygger på hverandres ideer i det som deres gruppearbeid, for eksempel. Så disse her kommer ikke av seg selv. De må fylle med kvalitet. Det er ikke kvalitet. Jeg legger den sånn, og så står jeg helt i ro til vi ferdig, for det bare 30 sekunder. Denne har vi snakket om dybdelæring, og den tror jeg bare vi får la henge litt. Jeg synes at disse elevene viste dette her, engasjement, relevans og identitet. Og vi tenker noen ganger at dybdelæring bør ligge i de situasjoner hvor vi har høy faglighet og mye engasjement. Der ligger også en spennende elevrolle, tror jeg. Og en del av elevene som var her på scenen tidligere i dag, tror jeg viste den. Og da har jeg prøvd å si at dere må huske at skal vi tenke om elevroller, så må vi huske at eleven både skal drive på med læring, men også bli en person. Sosialiseres, og med det bli et subjekt. Og så det lærerens rolle å skape tid og rom i digitale klasserom til å få det til. Og da vi langt forbi en sånn enkel karikatur av hvordan dette kan gjøres. Da takker jeg for oppmerksomheten.